Et par ting aller først. Jeg fikk rett når jeg sa at en slite seier mot Follo kan være en turning point. Det var det. Jeg fikk rett når jeg sa at vi må ha 3 poeng. Det må komme i dag. Og så sa jeg før kampen at ledertyper de stepper opp når det virkelig gjelder. Og det gjorde lederen i dag. Vi forsvarer oss mye bedre enn tidligere. Vi er solide. Jeg fikk også rett når jeg sa at innbytterne spiller alltid en jævla viktig rolle. Hver match. Jeg sa at samhold er viktig for å snu en dårlig trend i bunnstriden. I dag følte jeg vi var én gjeng. Jeg følte at innbytterne virkelig ville vinne, selv de som ikke kom innpå. Det er dette her som snur en dårlig trend. Så er vi ikke fantastiske, men vi er mye bedre enn hvert tidligere. Vi slår Mjøndalen. Fullt fortjent. Det er kun en dommertabbe som tar vekk en clean sheet fra en fantastisk Markus Sandberg. Og vi er ikke i nærheten av vårt potensial. Men vi må jobbe hver jævla dag. Feire dette, nyte dette. Fri i morgen, møte på fredag, være sultne for å bli bedre. Sånn er det hele veien. Kamp etter kamp etter kamp. Så skal vi ikke si at alt er fantastisk når vi vinner. Vi skal være ærlige, konkrete, jobbe videre med spillestil. Så blir vi litt bedre og litt bedre og litt bedre hele veien. Så kommer det nye spillere på fredag. De skal vi ta inn i varmen. Vi må være ett lag. Én samla gjeng. Hvis ikke, så går det til helvete. OK? Kai, hvem skal juble? Piggy. Yes!